Jeg tror at det er viktig at vi utvikler digitale læremidler på mange måter. Altså både utvikle dem i tett samarbeid med elever og lærere som er i klasserommet og ser på hvilke behov man har i det enkelte fag. Og i tett samarbeid med forskningsmiljøene på, i universitets- og høyskolesektoren for å få god kvalitet. Og selvfølgelig forlagene som har kompetansen på hvordan metodikk og læremidler kan utvikles optimalt. Og i tett samarbeid med teknologene som kan tilrettelegge og tilpasse slik at det fungerer så godt som mulig.